Det är ett spänningsfält mellan tradition och innovation. Betyder en kulturskola för alla att vi måste arbeta på helt nya måter för att träffa nettopp alla? Det här är Kulturskola TV och episoden Förnyde eller dö. Jag heter Gunn Karnhjul, jag är statssekretär i kommunal- och distriktsdepartementet. För mig är en kulturskola för alla en kulturskola som ger ett tillbud till alla unga i hela landet och hur det inte har någon betydning om du bor varken på Smøla eller i Oslo i det att du får ett gott kulturskoletillbud. Och så är det också viktigt med kulturskolan att det ger ett tillbud för alla unga oavsett hur bakgrund de har, om de har en mor och far från Pakistan eller har en mor och far som är från Norge. Välkommen till Oslo kulturskola och tårne där vi är lite i höjden här och ska betrakta kommunen Norge och kulturskolan sett i ett större perspektiv. Och det är väldigt stolt för oss att vi har med dig i politisk ledelse som statssekretär i det som idag heter kommunal- och distriktsdepartementet, har jag känt. Sett i detta med modernisering och innovation och kommune 3.0, hur ser det norska kommunen Norge ut från ditt perspektiv nu? Den norske kommunen Norge er veldig mangfoldig, og man løser oppgavene på veldig forskjellig vis også. Og så må det også være, fordi at Norge er veldig langstrakt og forskjellig. Det er annerledes å bo på Ørlandet enn hva det er å bo i Oslo sentrum. Og du må gi et kommunalt tilbud som er litt forskjellig, uavhengig av hvor du skal gi det tjenestetilbudet, og hvordan folk har det og hvordan de bor. Hvis man ser litt i det store perspektivet, altså enkelte kommuner sin demografisk utvikling, færre barn, flere eldre, i også kanskje litt sånn perspektivmelding, kanskje vil kommuneøkonomien endre seg over tid, har kulturskolen en sjans i det fremtidige kommune-Norge? Jeg mener at kulturskolen er helt essensielt i fremtidens kommune-Norge. Fordi at hvis vi skal på en måte ha et samfunn som er godt å leve i, hvor vi sørger for at folk vil bo i hele landet, også i deler av landet vårt hvor aldringsprosessen går fort, så er vi nødt til å ha et godt kulturskoletilbud og sørge for at småbarnsfamilier etablerer seg og at ungene deres får et godt tilbud og får muligheten til å bruke sine kreative emner og få utviklet seg som unger. Mm. Så det blir et sånt, hva kaller du det, et unique selling point at det er en god kulturskole i kommunen? Ja, jeg mener at kulturskolen har vært viktig for utviklingen av lokalsamfunnene i Norge og for vår identitet, og den kommer til å bli enda viktigere i årene fremover, nettopp fordi at vi er nødt til å tenke annerledes. Vi må tenke på hvordan vi organiserer samfunnet vårt, og hvordan vi skal gi et godt tilbud til hele folket vårt, og sørge for at de kan leve gode liv. Men når man tenker på at både i Nord-Norge og i Trøndelag og Innland og sånn, så kan man se på en sånn regional urbanisering. Er du enig at det er en sånn trend, at man flytter fra de mer folkefattige kommunene og inn i de nærmeste by? Ja, det er jo det vi har sett gjennom veldig lang tid, at folk flytter inn til småbyene eller storbyene i regionene, og at de små distriktskommunene, det blir de gamle igjen, og ungdommene forsvinner. Og jeg tenker at det er noe av det som vi må prøve å få stoppet litt oppå, og hvor jeg tenker at det er et godt kulturtilbud, det er også at folk har godt liv og har attraktive ting å se frem til i hverdagen sin, blir veldig viktig for hvor de bor hen. Mm. Fordi at man snakker jo nå om blant annet kulturskole hele livet, og at kulturskolen er viktig i ny tjenesteutvikling i kommunene. Denne tradisjonelle kulturskolen som altså driver med teateropplæring, dans, musikkopplæring for barn og unge, vil oppleve du fra ditt perspektiv at kulturskolen må kanskje finne nye målgrupper fremover? Ja, først og fremst så mener jeg jo at kulturskolen skal ha som kjerneoppgave å gi et godt tilbud til ungene. I botten, jeg tenker at det er der det skal ligge, fordi
Jeg tenker at fremdeles så skal på en måte kulturskolen være fange opp talentene og ungene som både vil si, ha hele bredden, men også fange opp talentene og de fremtidige store kunstnere våre. Men jeg tenker at kulturskolen kan samspille både med eldreinstitusjonene, med NAV, med alle de andre aktørene som i lokalsamfunnene, sånn at man kan bruke kulturskolen mye mer aktivt enn man har gjort i dag. Og så mener jeg at i tillegg til at man har et tilbud til ungene, så det ingenting i veien for at man også kan ha et tilbud til dem som litt eldre. Mm. Man ser jo i dette urbaniseringsperspektivet at man har noen kulturskoler som veldig innovative og gjør mye nytt og nye tjenester. Og så har vi de som kanskje har det litt vanskeligere. De få. Kommunene i veldig rask endring. Hvordan skal vi ta vare på de som de små kulturskolene ute i distrikts-Norge som du åpenbart har en omsorg for? Jeg mener jo at det finnes mange innovative kulturskoler ute i distrikts-Norge også. Og jeg tror ikke at det noe med at det de store, urbane, storbykulturskolene som de mest innovative. Ofte så opplever jeg at det litt sånn hvem som der og hvem som på en måte, altså at det blir litt sånn personavhengig. Hvordan man får det til, og hvilket samspill man har med resten av kommunen, som avgjørende for hvor nyskapende og innovativ man Og så Tynset kommune jo et godt eksempel på nettopp det, som liksom brukte koronaperioden til å utvikle et samarbeid mellom teknologi og kulturskole, blant annet. Mm. Vi har satt en episodetittel som heter Fornyde eller dø. Er det en gyldig titel for også kommune-Norge, mener du? Jeg synes det var veldig dramatisk å kalle det for det, men jeg opplever egentlig at kommune-Norge hele tiden fornyer seg, og etter at jeg ble statssekretær i kommunaldepartementet, så har jeg fått meg en del aha-opplevelser og positive opplevelser på at det skjer veldig mye nyskapende og innovativt rundt i kommune-Norge, at det veldig mange kommuner som hele tiden tenker på hvordan kan vi gjøre dette på en bedre og en enklere måte, eller hvordan kan vi gjøre dette på en måte som gjør at folk får et bedre tjenestetilbud enn vi har i dag. Sånn at jeg egentlig ganske optimistisk på vegne av kommune-Norge og ser at det skjer veldig mye nyskapende ting både i storbyene og på de små plassene hele tiden. Mm, det godt å høre. Du sa jo i innledningen her at kulturskole for alle skal være et gode. Skal det nødvendigvis være en kulturskole i alle kommuner? Jeg mener det skal være det. Jeg mener at det er kjempeviktig, uavhengig hvor du bor enn som liten unge, at du har en mulighet til å få lov til å utvikle de kreative evnene dine, eller utvikle kunstneriske uttrykk på en måte. Sånn at jeg mener at ungene skal ikke bli straffet for at de bor i en liten kommune med 1000 innbyggere, eller bor i en stor kommune. Det skal være et tilbud til alle sammen. Så hvis vi oppsummerer forventningene dine både til kommune-Norge og kulturskolen, hvordan vil det høres ut? Det at de skal fortsette å utvikle seg, at vi skal ha et kulturskoletilbud i hele landet, hvor ungene får muligheten til å delta, og at man må utvide kulturskolen i enda større grad enn vi har i dag, sånn at det blir et tilbud for alle unger. At det ikke bare blir for dem som har foreldre som veldig kultur- og kunstinteressert, men at man prøver å invitere og gi et tilbud til så mange unger som mulig. Takk skal du ha. Takk for at du kom til talen vårt, og takk for overblikket. Tusen takk. Hei, mitt navn Camilla Tepfels, og jeg partner i InFuture. Jeg jobber blant annet med fremtidsstudier, og for meg så en kulturskole en skole som bringer alle inn i kulturen. Nå sitter vi altså da i tårnrommet til Oslo Kulturskole, litt sånn over byen, og skal reflektere litt større rundt det å være en kulturskole som står mellom tradisjon og fornying. Mm. Og du snakker jo veldig mye om fremtidsperspektivet.
perspektivet. Kan jeg spørre deg et veldig, veldig merkelig spørsmål, men hva egentlig fremtid? Ja, nei, den, altså, fremtiden den har vi allerede nå. Og grunnen til at vi har fremtiden allerede nå, det at den kommer ikke i likt tempo overalt. Så vi kan se bevis på fremtiden i vår nåtid. Og det betyr at vi kan faktisk forstå fremtiden allerede. Når det gjelder innenfor kulturen, så vil fremtiden se annerledes ut. Vi ser at både kulturbrukere og de som er de nye til å skape kulturen, de vil nok bruke andre verktøy og andre metoder i tillegg til de vi allerede har. Mm. Så sett fra kanskje en kulturskole, så tenker man at man har et slags fremtidstrykk mot seg. Mm. Og hvis vi bare snakker om dette med, som titelen på denne episoden her, da, forny deg eller dø, så kan man snakke om autentiske endringsprosesser og inautentiske. Og da tenker jeg inautentiske, det sånn at vi bare føler at vi må. Vi vet ikke helt hva vi skal, hvorfor vi skal det, men det politisk må vi bare forny oss. Jeg ville nok ikke valgt de merkelappene selv, merker jeg. For det ikke alltid det at det å ville endring og måtte endring i en så tydelig konflikt som det du setter opp nå. Hvis vi ser på noen av de mest innovative sektorene, så ser vi at det gjerne en blanding av å måtte og ville. Så jeg synes nok ikke at den konflikten da, mellom disse to er det viktigste. Men det klart at hvis man ikke får ta del i endringsprosessen og alt bare må, så blir det jo ikke noe god verken innovasjon eller gode prosesser, og vi får ikke noe resultat ut i andre enden. Men litt må, litt vil, og så blir det noe ut av det. Veldig bra. For vi snakker jo med deg, Camilla, fordi at du har jo jobbet veldig mye både med innovasjonsprosess og fremtidstenkning og strategisk arbeid, og har erfaring med det. Så da tenkte jeg at vi skulle søke råd hos deg. Og da det, hvordan starter man med å begynne å produsere seg inn i fremtiden som en kulturskole? Ja, det klart det å interessere seg for fremtiden, altså rett og slett å starte da med et innsiktsarbeid. Det vil være et godt sted, fordi det rett og slett mye som skjer der ute. Det kan virke litt kaotisk. Den ene dagen virker det som det rett, og den andre dagen det noe annet. Og det å forsøke å strukturere det litt, det nok et verdifullt sted å starte. Og så vil det kunne være hensiktsmessig å forsøke å løfte seg litt inn i denne fremtiden. Hvordan kan kulturen se ut? Hvordan kan barn og unges mulighet til å skape kultur selv, til å bli eksponert for andre typer kulturuttrykk enn de kanskje ville valgt helt på egen hånd? Hvordan kan det se ut 5 år frem i tid, kanskje 10 år frem i tid? Og så tilbakeskrive den fremtiden til en nåtid, og så si, hva kan vi begynne å gjøre annerledes allerede i dag? For å møte denne fremtiden på best mulig måte. Og der det jo noen eksempler på folk som jobber med det som jeg synes inspirerende. Jeg kan jo nevne noen for eksempel, og det i Larvik så har man dette Parkade-prosjektet. Og det en kombinasjon da av park og arcade, som en spillehall. Og ideen rett og slett å bruke gaming som sosialisering for barn og unge. Og det i samarbeid med Kvisten Animasjon. Og der lager man rett og slett en plattform for å lage disse AR-spillene. Og det de spillene som at man ute i den fysiske verden, og så ser man digital scenografi eller digitale karakterer. Og da rett og slett tanken at de som deltar, de lager sin egen avatar, meg som digital, går i parken og spiller da ulike spill sammen. Og det laver den sosiale arenan, treffer folk, kanskje andre de man velger seg i digitale kanaler. Og så utløser det også muligheten for å være skapende selv, fordi hvem skal lave disse spillene? Jo, det kan være de som tar spillinje på videregående skole, for eksempel. Eller det kan være andre som kanskje mer, også har det som et yrke da. Det kan være Get Academy, for eksempel, som en
som lar da folk lære seg å kode, selv om man ikke kanskje har alltid formelle papirene I orden, som man må ha hvis man skal studere det samme på NTNU eller annet da. Så det blir en kombinasjon av lave selv, delta selv og bruke det som en sosialiseringsarena. Og det jo litt à la kommune 3.0 også, ikke sant? At brukeren selv av tjenesten med å skape selv. Og det utløser et større engasjement, altså det gjør det. Du lager et bilde av fremtidens menneske som lekende, kreativene, deltagende og eie. Aktiviteten selv? Ja, og særlig dette med kreativitet og skapekraft, det jo en ryggmarg inn I kulturen. Men det trenger vi så mye av I den omstilling vi skal gjennom I Norge også. Og trening I skapekraft veldig mye viktig, og det ikke en festtale. Det viser studier. Studier viser det at barn I femårsalderen, dette en NASA-studie, barn I femårsalderen, de skårer svært høyt på kreativitet. 98% får skåren svært kreative. Og så når vi har blitt voksne, blitt 25, da det 2% igjen. 2% igjen. Så vi avlærer denne kreativiteten. Vi har det iboende I oss alle sammen. Så jeg liksom sa, nei, jeg ikke kreativ. Egentlig var du det. Da var du 5 år gammel. Og så avlæres vi det underveis. Og det å kunne trenes I det, jeg sier ikke at kulturen har monopol på å trene oss I det, det andre områder også, men kulturen kan jammen I meg utløse det engasjementet vi trenger da, for å våge å være kreative. Så det vil, tenker jeg, være en viktig rolle fremover også for kulturskolen. Her ga du oss et fantastisk oppdrag og et fantastisk fremtidsbilde. Tusen takk, Camilla. Veldig hyggelig å være med. Takk skal du ha.